Løper bare ned der hvor det er. Kanten her for da kan jeg skyte veldig bra i begge retninger. Toppen, de står rett på kanten. Nå har vi problemer. Faen, blås, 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 blås. Sett oss midt imellom her, så har vi dekket rimelig godt. Vi er greit til å skremme det her. Yes! Den kom som en kule rett imot. Dette er bok.